Akkurat nå så jeg I speakerskjuppa sammen med Norges fotballforbund. De har et event her I forbindelse med kampen mot Aserbajdsjan. Jeg har lyst til å skape litt mer oppmerksomhet rundt landslaget. Så jeg skal opptre her nå snart. Prøve å trikse litt med de som interessert, og så det masse andre aktiviteter her. Jeg skal vise dere litt rundt og vise dere hva jeg gjør her I dag. Backstage, show begynner. Så dere ser, så er det bare å komme hakket nærmere nå. Så hvis det noen som mener vi gode, men har lyst Smartsynlig sagt å se en som kanskje mest sannsynligvis ikke hadde gjort mye, altså ikke bra passningsferdigheter og sånt, men altså å være så på et eget nivå da, I forhold til triksing, så det smartsynlig interessant. Ja, apropos smartsynlig interessant, vi har jo også med oss Kjetil Rekdal her, og du har jo selv både spilt store matcher og ikke minst trent en hel med spillere, men kan det måle seg? Hva jeg har gjort selv, eller hva jeg har observert av andre. Du kan starte med deg selv først, da. Ja, det egentlig jævlig talent I også, men det tok. Altså, for meg så det klart det fint, men for meg det litt tullet, da. Når du har potensial til å bli god fotballspiller, så bruker du på det der. Men selvfølgelig, altså, det kjempeprestasjon, og... Men selvfølgelig handler det om, når du gjør en ting, så handler det om å gjøre det 100%, ikke 99, 98, 97, ikke 60%, for ellers har du ikke sjanse. Så det handler om å gjøre det 100%. Og for de av dere her ute som har lyst til å gjøre det 100% og lære noen nye triks av Tobias, gi en applaus til både Kasper og Tobias! Og så blir det altså triksekurs med Tobias rett på siden her fra nå. Jeg står her med DJ Jan Gunnar Soli. Det noen som kjenner han igjen? Kan du fortelle litt, Jan-Gunnar, hva det vi gjør her? Nei, her vi I regi av Norges fotballforbund og promoterer kampene Norge spiller nå mot Aserbajdsjan og San Marino. Og jeg styrer da litt musikk I og med at jeg engasjert av NFF om dagene til å gjøre det. Og så har jeg selvfølgelig den glede av å ha deg på besøk, og du lager kjempefest som alltid. Og det jo andre gangen vi jobber sammen nå, vi jobber jo sammen litt under Norway Cup. Så det har vært helt strålende. Tobias jo the shit, så skaper et fantastisk kul ramme på et fint event, synes jeg. Ja, det har vært veldig kult, det masse aktiviteter. Jeg har et spørsmål, det noen av dere som vet hvor Jan Gunnar har spilt? Hvilke klubber, så kommenter det I kommentarfeltet under. Da jeg ferdig her I speakerskjuppa sammen med NFF. Et veldig kult arrangement for å promotere landslaget litt mer. Det kamp senere I dag, I hvert fall når jeg prater, og på tirsdag. Dere fikk hilse på Jan Gunnar Soli, som nå DJ, tidligere landslagsspiller. La meg høre hva dere synes om disse type videoene. Har dere lyst til å se mer fra disse type eventene, fra konkurranser? Hva dere interessert å se? Og husk å følge, abonner på Torsesport her på YouTube. Lik dem på Facebook og følg dem på Instagram for flere oppdateringer og flere reiser.